Takk for det, og temaet for årets Lerkendalskonferanse ligger mitt hjerte nært, og det er veldig relevant for Hydro, som opererer i 40 land. Vi har over 100 års fartstid på alle verdens kontinenter, og har gjort våre erfaringer når det gjelder bærekraft og lønnsomhet og forretningsutvikling i den sammenhengen. Vi har nå også 108 års erfaring i foredling av fornybar energi, vannkraft, til produkter som verden trenger. Aluminium har bemerkelsesverdig mange anvendelsesområder, som gjør at det også er en viktig del av fremtidens samfunn. Blant annet så inngår aluminium i viktige bestanddeler i bil, som gjør blant annet at når Jens Stoltenberg kjører sin Tesla til Trondheim, så er han mye lettere, for det er mye aluminium i den. Vi leverer aluminium til energieffektive bygg, så for redusert energiforbruket i bygg, og også aluminium til emballasje for eksempel, som gjør at det blir mindre tap av mat i den kjeden. Så resirkuleres aluminium, som Erna Solberg har gjort et godt forsøk på her. Og når det gjelder resirkulering av aluminium, så bruker vi bare 5% av den opprinnelige energien. For aluminium er et energiintensivt materiale, men den energien går ikke tapt. Vi kan resirkulere aluminium uendelig mange ganger, og det gjør også at 75% av all aluminium som noen gang er produsert i historien, er fortsatt i bruk. Norge eksporterer aluminium i størrelsesorden med omregnende energi, 15-20 terawattimer per år. Det er den tredje viktigste eksportvaren nå i dag, når det er så lave aluminiumspriser. Vi vil kanskje ta inn fisk, som er nummer 2, og bli på annen plass, men petroleum er vanskelig å slå. Det ligger som på førsteplass når det gjelder eksportverdi fra Norge. Hundrevis av millioner mennesker er på vei å kjempe seg ut av fattigdom inn i middelklassen, og det er nok så utenkelig å tro at veksten skal stoppe opp nå, både når det gjelder bruttonasjonalprodukt i verden og veksten i energiforbruk. Det som er utfordringen her, det er jo at det samtidig foregår en global oppvarming, som gjør at vi må produsere mer og slippe ut mindre. Og det her aluminium kommer inn som en viktig bestanddel i fremtidens samfunn. Vi ser mange forretningsmuligheter i dette. Samtidig så det er også en rekke utfordringer når vi nå beveger oss fremover i dette kompliserte terrenget. Men det er ikke nok å snakke om våre produkter. Vi må også ta med at vår virksomhet, våre operasjoner, har både positive og negative effekter på våre omgivelser, på våre mennesker og på miljøet. Og det er der det er viktig å gå inn og se hvor vi kan gjøre en forskjell. Når det gjelder samfunnsansvar, så er det ikke nok å snakke om antikorrupsjon og transparency. Det er mange andre temaer oppi dette. Det vi møter ute i verden er jo faktisk også problemstillinger omkring menneskerettigheter. Vi møter problemer for operatørene, for arbeiderne våre å organisere seg i enkelte land. Og det er en rekke områder hvor vi ser at vi er nødt til å være aktive. Vi har valgt å ikke sitte på sidelinja her. For Hydro så har vi valgt å være midt i skuddlinja og jobbe med myndigheter sammen med NGO-er og andre aktører for å se hvordan vi kan gjøre verden litt bedre. Det bedrer ikke verden om vi holder oss unna kontroversielle land. Qatar er et utfordrende land, blant annet fordi at det er forbudt å organisere seg der nede. Så når vi bygde et av verdens største aluminiumsverk som noen gang er bygd, så fant vi ut for det første at vi må bygge en landsby for disse, for boforholdene var så vanskelig. I tillegg så måtte vi finne en annen måte å drive sosial dialog på enn det som var vanlig hos oss her i Norge. I Brasil, der vi har gjort Norges historiens største utenlandsoppkjøp, så møter vi plutselig på urbefolkning, som vi er nødt til å ta hensyn til. Vi har utviklet en konflikt- og klageprosedyre, en mekanisme, som gjør at det er lettere for dem å få kontakt med oss gjennom sine kanaler, som da er best i klassen i gruveindustrien i verden, og som vi nå prøver å få utviklet videre gjennom våre medlemskap i International Council of Metal and Mining. Vi har også en utfordring på biodiversitet i Brasil.
vi driver et område som er like stort som, altså vi har kjøpt et område i Brasil som er like stort som Belgia. Og det var et område som ble avskoget på 70-tallet. Når vi nå tar ut mineralene og fyller igjen, så ser vi at her er det muligheter for å få skogen tilbake til det det var før avskogingen på 70-tallet. Så vi har inngått samarbeid med blant annet Universitetet i Oslo og 2 andre lokale universiteter i Brasil på dette området, for å få dette tilbake til mest mulig, så tett som mulig, den opprinnelige urskogen. Det er et annet tema som vi møter på når vi beveger oss ut i verden. Et annet område er jo opplæring. Altså vi driver nå en skole for barn som faller ut av den offentlige skolen. 1000 barn på formiddagen og 1000 barn på ettermiddagen. De får gratis lunsj. Og så har vi kjøpt en rekke iPader som er montert på aluminiumsbord, som da gir de en mulighet til å få opplæring ved hjelp av moderne virkemidler og få bruke iPader som de aldri hadde sjanse til å kunne få ta i ellers. Og her er det også foreldre som stiller opp, for de skal hjelpe ungene, men vi ser da at foreldrene også har behov for å lære å lese og skrive i den sammenhengen. Så alt i alt så ser vi at det er store utfordringer. Vi vil ikke sitte på sidelinja her, for vi tror faktisk at det er en konkurransefortrinn for oss å være aktiv i denne sammenhengen. Vi ser at vi blir dratt inn i forretningsmuligheter, partnerskap, som vi ellers ikke ville fått hvis vi hadde satt oss på sidelinja. Og vårt engasjement sammen med ulike organisasjoner, NGO-er, myndigheter, det gjør at vi er ganske sikre på at den investeringen som vi gjør i bærekraft, i samfunnsansvar, det blir lønnsomt også for våre aksjonærer. Takk for oppmerksomheten.